Hvis du beveger deg i skredfarlig terreng, så er jo det liksom forpliktende og forbundet med risiko. Det er ikke til å stikke under stol, da. Det er alltid litt risiko til stede. Det er jo det skadeforebyggende arbeidet som er nøkkelen her. Innsatsen må legges på forhånd, sånn at du kan avdekke fare og på en måte og ha en tanke om at her finner du trygg og god snø. Det første man må få et grep om, som er helt nødvendig, det er å kunne gjenkjenne skredfarlig terreng. Skredfarlig terreng, det er terreng som er brattere enn 30 grader, og også terreng som i utgangspunktet er slaka, men som er for nærme terreng som er bratt da. Altså i bunnen av et svært heng, for eksempel. Før tur så bruker jeg god tid på å egentlig planlegge og sette meg inn i hva jeg skal for nå. Så jeg sjekker været på Yr, sånn at jeg har et begrep om hva som har skjedd i fjellet siste par-tre døgn. Og så sjekker jeg skredvarslet på Varsom, for den aktuelle regionen som jeg skal på tur i. Og så har jeg en sånn app som heter RegOps. Den finnes jo både som nettsted og som app, der du vil finne observasjoner i den regionen. Altså folk som har vært ute og lagt inn ting som kan ha interesse for skredsituasjonen, da. Men jeg kan også velge om jeg vil ha brattetskart. Så da vil jeg få inn ulik brattet på kartet her, da. Hvis det er et område som ikke er så godt kjent i, så vil jeg ta... Det finnes veldig mange gode guidebøker, der du kan få tips fra folk som er veldig erfarne og som er fra regionen og har brukt masse tid på det. Men start enkelt. Det finnes masse flott skiterreng som ikke er vanskelig å forholde seg til, men som byr på bare god kjøring og du slipper å forholde deg til en masse ting som kan være farlig og krevende. I sekken på en vanlig dagstur da, som er når jeg skal til fjells, så har jeg med meg skredredningsutstyr. Det er jo da en skredsøker den har for så vidt på kroppen da. Alltid under et lag med tøy, men i sekken så har jeg spade og søkstang, som jeg kan å bruke, kan å slå opp og sånt nå. Og så har jeg med et enkelt førstehjelpsskrin, sportsteip, det er egentlig det jeg bruker aller mest. Og så har jeg med meg kanskje litt reparasjonsutstyr, en ekstra trinse, en multiverktøy med kniv og tang og sånn. Og så har jeg solbriller, ekstra hodeplagg og noe for hendene. Hvis du skulle miste det, så kan det være litt sånn ille ute med det da. Og så vanlig mat egentlig. Brunost og kanskje en termos med litt te eller kaffe. Og noe å drikke.